må samle den første kroppen. Ses i morgen. Kumulert alt for vare, vel? Vi vil oss et land. Hva egentlig det for et land, Max Månes? Jeg må på toalettet. Jeg har holdt meg hele kveld. Vil dere at jeg skal gjøre det her? Er det mulig å få pisse i sin egen leilighet? Det en del ting jeg skulle gjort annerledes. Jeg skulle aldri blitt tatt. Ikke nå. Ikke sånn. Kaptein. Noen slags idiot gjør med sprengstoff under senga. Konspirasjon mot den tyske stat. Jeg ser at du går inn for å prøve ut den nyinnførte dødsstraffen. Hva skal jeg gjøre?